Hallo og velkommen tilbake til Vloggmars. Yay! I dag er den siste dagen for meg med Vloggmars. Og det føles litt trist og litt godt ut. Det å skal legge ut video annenhver dag er litt slitsomt, spesielt når man plutselig skal reise bort. Jeg har vestet om turen ganske lenge, det er bare at jeg er dårlig til å planlegge. My bad. Men det har gått overraskende bra, og jeg og resten av gjengen har faktisk ordnet flere vloggmarsjevideoer enn vi gjorde i fjor. Og det er jo ganske artig. Og jeg vil anbefale dere å se de andre sine vloggmarsjevideoer, hvis dere ikke allerede har gjort det. Fordi det er noen gullkorn der, for å si det sånn. Det er en herlig gjeng som jeg har samarbeidet med, og jeg blir sikkert å samarbeide mer med dem i fremtiden. Noen av dem har allerede vært gjest på kanalen min, noen kanskje blir gjest etter hvert, hvem vet. Men i dag så tenkte jeg skulle snakke om mine første spillminner. Og det er en serie som jeg har hatt tidligere på min gamle blogg. Jeg tror det ble 18 poster eller noe sånt der før jeg gikk litt tom for ideer. Men plutselig innimellom så dukket det opp en sånn her ting, sånn at jeg spilte der for så mange år siden, oi. Jeg husker blant annet, det var noen i en video som bare helt tilfeldig nevnte et gammelt spill som heter Ski Free. Og da gikk det opp et sånn lys for meg og bare, det hadde vi jo på datamaskinen når jeg var ung. Jeg elsket jo det spillet, jeg var så redd for den yetien i spillet. Så da ordner jeg post om det. Men i dag skal vi ikke snakke om Yetia eller Shifri. Fordi at det var litt senere i min gaming-utvikling. Men for at jeg skal kunne snakke om det her, så må jeg faktisk ta med noe ifra bokhylla mi. Herregud. Det har seg nemlig sånn at jeg spilte ikke noe mye konsol da jeg vokste opp. Vi fikk også en datamaskin rundt, hva kan det være, 96-97 eller noe sånt. Og sakte men sikkert så fikk jeg litt spill der, og så kom jo det store som var Sims for meg da. Og det gjorde at jeg ble en gamer. Før det var det veldig casual, og så kom Sims og bare ødela meg. Men jeg er så heldig at den ene konsolen som jeg faktisk spilte på når jeg var yngre, den har jeg faktisk, for jeg var med foreldrene mine og hjelpet dem å pusse opp det gamle huset som jeg bodde i når jeg var 0-7, sånn cirka. Så dette er den gamle Segaen vår. Vi puttet en dingseboms nede der, og så skulle vi spille. Vet ikke, det er kameraet mitt. Jeg har ikke akkurat det beste. Dere ser, den er ganske slitt. Og jeg vet ikke, den kunne jeg sikkert ha trengt seg en vask. Men, det var den jeg spilte på. Og man kunne spille flere sammen. Vi hadde god kontroll. Og masse ledninger. Som også var veldig støvet. Så her er kontrolleren, tenkte jeg å si. Den er veldig firkantet. Styring av her, logisk nok. Og så var det en knapp som var 1 og 2. Hva de gjorde, det vet jeg ikke. Det var sikkert kast opp eller noe sånt. Det spørs sikkert på spillene. Og hva de mer gjorde, det vet jeg litt alt ikke. Man kan liksom flikke dem til CS. Off, turbo, auto. Jeg vet ikke, ærlig talt. Jeg var ganske ung når jeg spilte. Det var brødrene mine sine. Så på denne da, så hadde vi Sonic the Hedgehog. Det var nok favoritten min. Det spilte jeg kjempemasse. Jeg syntes han var så artig, og så gikk det fort, og så plinga det når man fikk mynta og sånn der. Jeg var ikke så veldig opptatt, så liksom kvalitet, kan man vel si. Et annet spill som jeg spilte på denne var, jeg vet ikke hva det heter, men det var som en slags sportskonkurranse med flere leveler på et vis.
hvor du blant annet skulle kaste tømmerstokker, og jeg tror du skulle kaste en frisbee, og litt forskjellig sånn. Litt usikker. Jeg husker spesielt godt tømmerstokkastingen, for jeg tror at det var veldig vanskelig for lille unge meg. Vi hadde sikkert masse andre spill. Jeg tipper vi hadde sikkert noen sånne type bilspill eller noe sånn i den duren. Men ja, den husker jeg veldig dårlig, egentlig. Men det var den første gaming-opplevelsen jeg hadde. Men jeg har enda en dingseboms. Og det er litt trist, fordi at jeg hadde to sånne. Men min favoritt, og den som faktisk fungerte enda, siste brukte den i alle fall, den har jeg ikke. Den her står Game & Watch Nintendo. Og så er det Mickey & Donald, multiscreen. Og da ser dere her, det er to. Og nederst der så er det en brandbil. Og så vet ikke om man får til å se det så veldig godt, men det er et hus, ser dere det? Med en stige på. Og i dette huset der, så kom det branda litt rundt omkring. Og da måtte du styre enten Mickey eller Langbein, som klatret opp stigen for å sprute vatten på vinduet. Og det var ganske artig. Men det sluttet å fungere, for jeg tror skjermen her oppe sluttet å funke. Eller noe sånt her, eller om det var deler av den her. Så jeg måtte liksom gjette meg til hvor flammen var på et eller annet punkt her til slutt. Det som var litt dumt er at de produserer ikke helt batteri lenger som passer inni her. Og sist jeg prøvde den andre, så fikk jeg faktisk til noe batteri som fungerte. De var mye mindre da, så jeg måtte liksom... Jeg putta batteriene med det her, og så hadde jeg papir over dem. Og så bare presset jeg dem nedi der, og da fungerte det faktisk. Men den andre da, den var grønn. Og så det var det samme liksom to skjermer, selvfølgelig. Og så var det... Det var noe planta. Og så var det noen larver som prøvde å liksom komme seg til plantene for å spise dem. Og så skulle du spraye dere larvene. Og så var det også en edderkopp som av og til kom. Og jeg tror du skulle spraye den også. Så det var liksom sånn en multitasking, for du måtte følge med der og der, og dit og dit, og spraye edderkoppen, og så springe opp og spraye den larva, og så den larva. Og så tror jeg ble bare fortere og fortere. Og jeg var rågod på det spillet. Men jeg vet ikke hvor det ble da. For jeg hadde med meg oppe i Tromsø. Og så vet jeg ikke helt hva som skjedde med det. Det kan hende at det ligger en eller annen plass i en eske eller noe sånn. For jeg tror ikke noen har stjert det, for å si det sånn. Men det er litt kjipt, for det spillet fungerte faktisk. Sist jeg sjekket det, selvfølgelig, som er ganske mange år siden. Men ja. Så dette var mine første to spillerfaringer da. Eller tre da, hvis vi teller med den som ikke er her, men det var jo en sånn Nintendo Game & Watch det også. Og begge de her kom ifra brødrene mine. Den her spilte de ganske mye på, og den her spilte ikke de på fordi at jeg arvet dem. Men den her kom ifra 1982, og jeg er født i 1990, så den her var allerede 8 år eldre enn meg, liksom. Når jeg ble født. Noe som er litt kult å tenke på at jeg faktisk gamet på noe såpass gammelt. Men sånn er det når man arver ting, og den fungerte jo, i alle fall til en viss grad. Oi. Prøv ikke bråk. Så før vi gir oss for denne gangen, så vil jeg hoppe en kjapp tur bort til de andre vloggmarsfolkene og spørre dem hva deres første spillminne er. Mitt første spillminne, det må være Sims 2. Jeg husker at jeg så på brødrene mine spille Sims 2, og jeg ville også veldig spille Sims 2. Det så så utrolig kjekt ut og sånt. Jeg er litt usikker om det var det som var mitt aller første spillminne, eller om det var disse her Lego-lærspillene som jeg storkoste meg med også.
Det er en av de i alle fall. Men det som har påvirket mest barndommen min, og liksom de første tingene jeg husker fra spill, så er det soleklart Sims 2 som ennå er veldig høyt oppe av spill jeg har prøvd i mitt liv. Mitt første spillminne må være vel fra, jeg husker ikke hvor gammel jeg var, 7-8 år eller sånt. Jeg fikk Nintendo da, og da første spillet må være Super Mario Bros. 3, hvis jeg ikke tar feil. Det er det som åpnet spillverden min. Så det var deres første spillminne, og da vil jeg bare si takk for at dere har fulgt med på Vlogmars i år, og takk for alle fine kommentarer og koselige tilbakemeldinger på denne serien her. Jeg skal prøve å få til Vlogmars neste år. Men jeg kan ikke love noe, fordi at det er veldig mye jobb å få til såpass mange videoer og holde det stabilt, tenkte jeg å si. Et par dager hvor jeg liksom bare, nei, videoen må komme i morgen, det her går ikke. Men overraskende bra gikk det egentlig. Jeg begynner vel å bli gammel og vis, er det ikke det man sier. Så nei, fremover på kanalen blir det mer spillnyheter. Jeg vet ikke, jeg jobber med et par andre prosjekt som jeg er litt spent på hva dere blir å si, hva dere blir å synes etter hvert. Så følg med når det kommer. Jeg vet ikke helt hva jeg gjorde med munnen min der. Men ja, takk for at dere så på, og ha det bra!